og Jesu navnet. Hætar Jesus nækka? Jeg kan sige der til ja, det gjør han. Han hætar til dømes, gjerer Nikolaitana. Og i åpenberingen 2:15 stender i King James, So hast thou also them that hold the doctrine of the Nicolaitans, which thing I hate. Jesus hætar gjerer Nikolaitana. Hva det så Nikolaitaner? Hva merker at han navnet her? Niko merker at herteka, og laity merker the laity. The laity til almuan. Til at herteka almuana vi snilton, vi filosofi og planon. Du gjertar en plan og du hertekur. Ta avværa Guds ord nemlig møte i Kolossebraunen. Lat ongan herteka det vi heimsins lærdomme og vi heimspekje. Heimspekje. Lat ongan herteka det vi heimspekje. Og til det som prestane gjerra, tar herteka folk vi heimspekje, og Nikolaitaner nemlig at høyr, som herteka tar seta seg iver, tar hevja seg opp som en opphevja prestastatt, som öll skulle respektera og djeva seg under, som tar i Guds sted, og til tar ikkje. Jesus hætar prestastatterna. Jesus hætar pavastatterna, eller pava, at det kommer alt fra katolisismene. Prestaskapur, det falskur, og i Nødja Testamentet har vi slett ikke bruk for noen prestastat og noen prestaskape. Gjerer Nikolaitane til at tar hevja seg opp og trampa falske nyer, tar for ikke nyer til falske og tjena tog øynfaldelige ved glede i bådskapene. Og hessen setningen her, which thing I hate, han manglar i Alexanderskum Bibelen. Varst du kvoi? Det tog at anden i Alexanderskum Bibelen, anden i Alexandria, anden i Vatikanen, anden i prestastaten, det sacerdotalisma. Sacerdotalisma læran om det at vi tar bruk for en prestastat, at Gud innsett en prestastat, og tar skulle si okkur alt skal komme til tar. Du kan ikke gjøre nekka kristelig arbeid utan du har en prest vi. Hatt fettland som heimamsjonen enn fengu i. Hun kan ikke utan prest. Okne prest som pest, og jeg gjør alt utan pest og prest. Suttje en prest, så suttje jeg pest. Utan å vite at han personlig er frelstur, så tar ikke sindu inn i nøysene. Han blindur. Hva sier så Luther? Altså hast du auch die an der Lehre der Nikolaiten halten. Das hasse ich. Der härte ihr, sier Jesus. Gamla danska. Således haver du og dem som holder ved de Nikolaiters lærdom, hvilket jeg hader. Jesus hætar Nikolaismo. At seta seg opp og herteka vi snilton, vi spela så klaukur og sier så, du er ikke utgjørd til å svære på det her. Og du kan slett ikke hukse om det her. Jeg har lært tjej og en høytens skole i Danmark til det som skal svære på det her. Det kan reivrende lorstar. Jesus hæta det kun. Jesus hæta det gragerer. Presta av Bibelen Tjadal, hva sier hon?
Så løys hever du øysten slukar som av lukan hatt halda fast ved Nikolaitana. Ikke mer. Det er ikke godt. Nå er Jesus hetta det. Og her er den halve prestasløykeren her, som i Romerbraunen 15 sier til at Paulus utfører en prestatjeneste. Da sier Viktor, han vil ikke fatle nå lengt. Vi blir sier til at Luther får ikke nå lengt fra katolske kyrkjene. Hesen babsen her, han ikke får nå lengt fra førske fattarkyrkjene. Tøy øyne retta protestantiska bibel, og du kommer nå lengt fra ødelen skrampelen. Hva sier så Viktor? Således hever du øyne nøkker som av samme hatt halda fast vid lære Nikolaitana. Som Jesus heter. Så har vi finnet meg et nytt vittne inn i rattarselen. Det er William Tyndale. Han sa Nya testamentet fra 1526. Etter hans første utgave, det er bare 8,5 kopi etter, tog at Church of England brente deg utenfor St. Paul's Church i London. Hentan her er gømt i British Library, hettet han som Anne Boleyn, og en kona tja Henry VIII 8, og han avrattet i henne. Han ville ha næra konu. Han var en katolskur hårbukker. Han avrattet bare konu og konu, og fikk seg næra. Hon var tryggvande. Og hun ville ikke avnokta sånne protestantiske trygg. Etter hennara personliga bibel, som er gømt i The British Library, som jeg har en kopi av her. Hva sier han? But this thou hast, because thou hast hated the deeds of the Nicolaitans, which deeds I also hate. Takk for det. Takk for han vittnesborden. Så er det Guðbrandur. Her ringt å finne til at man ser ikke versnumrene. Men det stender, enn það hever þú, at þú hatar verk þeirra Nikolaitarum, hver og jeg etnig hata, som eller hverjar er øysen i hate. Takk fyrir tannvittnesboren, Guðbrandur Þorlagsson. Jesus hatar gjerina til tøymon som herteka folk i stedet for å bodjas ned og tjene dem ved gledebådskapen. Hver er tar jo til prestastaten. Ingen andre enn tar. Åpenberingen 2.15 i førske King James. Såløs hever til øyne tar som halta godslære og Nikolaitana hvert ting er hete og ta gjer er øysene. Gjer så vel.